president. Også fra Høyres side så vil vi gratulere denne regionen med dagen. For det er en milepæl og en gledens dag for Nord-Norges mest folkerike region, når det meget viktige veiprosjektet E6 Hålogalandsbrua med tilførselsveier og skredsikring av E10 Trella-Leirvik får sin endelige behandling her i Stortinget, og når anleggsmaskinene om ikke så altfor lenge kan sette i gang. Og jeg minner om at i gjeldende NTP er dette prosjektet et av de samfunnsøkonomisk mest lønnsomme. Hålogalandsbrua har betydning langt utover Narviks grense og har samlet bred støtte på tvers av partier og på tvers av 2 fylkesgrenser. At prosjektet realiseres som et spleiselag mellom staten og brukerne er også akseptert av de aller fleste. En samlet landsdel har stått bak forslag om å gi høyeste prioritet til prosjekter for standardheving på E6. Flaskehalsene på denne viktige europaveien er fortsatt mange, og utålmodigheten stor når det gjelder både å sikre bedre fremkommelighet både for næringstrafikk og andre brukere av veien. Veiprosjektet knyttet til Hålogalandsbrua betyr ikke bare kortere reisevei, men også at en meget ulykkesbelastet veistrekning mellom Narvik og Bjerkvik erstattes av en moderne vei med bedre standard som man kan ferdes trygt på. 18 sparte kilometer vil dessuten gi viktige miljøgevinster på en av Nord-Norges mest trafikkbelastede veier. Narvik er, som flere representanter har vært inne på, et av de travleste logistikknutepunktene i nord, der vei og jernbane knyttes sammen. Dette genererer omfattende gods- og næringstrafikk som kommer i tillegg til den øvrige befolkningens bruk av veien. Etablering av flere store engrolager i Narvik ved enden av Ofotbanen betyr at stadig større godsmengder der overføres fra tog til et sterkt økende antall trailere som forflytter seg videre nordover og vestover langs E6 og E10. E6 fra Narvik og nordover og E10 mot Sør-Troms og Lofoten er i dag også hovedsamferdselsåre for eksport av store mengder fisk fra fiskeri- og havbruksnæringen. God fremkommelighet er helt avgjørende for at fersk fisk kunne nå sine markeder i tide. For en region der jernbanen ikke representerer et alternativ som en parallell til E6, er det desto viktigere at veisystemene har standarder som sikrer åpne veier året rundt, og veisystemer som fungerer som effektive sluser av varer frem til kunden, enten dette er ut av landet eller internt i landsdelen. Harstad-Narvik-Evenes lufthavn er et knutepunkt for luftfart og en sentral stamflyplass for Nordre Nordland og Sør-Troms. Den er viktig for befolkningen og minst like viktig for et stadig voksende næringsliv i denne regionen. Likevel er det et faktum at regionale flyruten ikke er så god som ønskelig. I dag deles regionale flyruter mellom Evenes og Framneslia. Jeg legger ikke skjul på at det i regionen, både fra politisk og næringslivshold, er en klar forventning i regionen om at realiseringen av Hålogalandsbrua og overføring av regionaltrafikk fra Framneslia til Evenes skal gi et langt bedre flytilbud internt i landsdelen. En forventet økt reiseaktivitet over Evenes vil også legge grunnlaget for en utvidelse av rutetilbudet på stamnettet. Fra Høyres side vil vi også sterkt fremheve veiprosjektet Hålogalandsbrua som et trafikksikkerhetsprosjekt. Dagens vei fra Narvik mot Bjerkvik er svært svingende, med krevende kjøreforhold vinterstid og med en trafikkbelastning langt utover det veien en gang var dimensjonert for. Og veien har dessverre opparbeidet seg en meget dyster ulykkesstatistikk med mange tapte menneskeliv og mange alvorlige skader. Tap og skader som ikke kan måles i penger. Det er derfor et uomtvistelig faktum at bedre veistandard erfaringsmessig betyr sparte liv og færre skader. Den nye bruforbindelsen med tilførselsveier vil gi en moderne vei av høy kvalitet og vil derfor kunne gi oss store menneskelige gevinster i tillegg til miljøgevinsten med færre kilometer og sparte utslipp fra en betydelig tungtransport. Jeg har hatt en glede å følge arbeidet med Hålogalandsbrua fra den spede begynnelse. Det er derfor med stor tilfredshet jeg i dag kan være med og gjøre det vedtaket som betyr at prosjektet tar det avgjørende steget frem mot realisering. Jeg ser med forventning frem til bruåpningen i 2016, og det vil ikke forundre meg om man både i Narvik og i Harstad i dag heiser flagget, for så betydningsfull er denne saken for en hel region, og for 2 byer som har utviklet et stadig tettere og bedre samarbeid.